I dag skal vi fortsette med regresjonsanalyse, og det kapittel 11, det siste kapitlet. Og det vi så på, det var det her med lineære sammenhenger, at hvis vi har to variabler, x og y, så ser vi på lineær regresjonsanalyse, da skal vi finne den linja som passer best i en viss forstand. Og der skal vi være mer precis etterpå, som passer best med linjene. Så det vi ser her nå, det det at det regresjons... eller før vi går videre, noen som husker hva en R-en der kalles? RXY. Det var faktisk kapittel 1-teori. Kovarians. Korrelasjonskoeffisient, ja. Så husk på det. Korrelasjonskoeffisient. La oss gå på kapittel 1 og se hva korrelasjonskoeffisient var. Der var korrelasjonskoeffisient. Hva var det, så ser vi på hvordan egenskapen den hadde, lå mellom minus 1 og 1, og den var et mål på. Korrelasjon. Linjær, noen som husker hva det betydde? Hva betyder det linjær? Rett linje, ja. Rett linje. Så RXY, det et mål på rett linjesammenheng mellom to observasjoner av X og Y. Det betyr at hvis X-en er XY 0, så det ingen rett linjesammenheng. Da det ingen korrelasjon, og vi kaller det også ukorrelert. Når RXY pluss 1, som den mest ekstreme verdien den korrelasjonskoeffisienten kan ha, så betyr det at det en sterk positiv korrelasjon, og da det altså en rett, sterk rett linjesammenheng mellom X og Y. For eksempel da, antall folk som foran deg i køa på posthuset, jo da en sterkt korrelert med hvor lenge du må vente. Jo flere folk foran deg, jo lengre må du vente. Pris og etterspørsel også ikke bestandig, men ofte linjært korrelert, ikke bestandig, men det ofte kan det være det. Og det som det siste kapitlet går ut på, regresjonsanalyse, det å finne den linja som passer best. Og vi skal være helt spesifikke på hva vi mener passer best ganske snart. Her ser vi da sammenhengen mellom pris på leilighet og areal av leiligheter. Det klart at jo større en leilighet er, jo større ofte prisen, og det altså ofte en rett linjesammenheng mellom dem. Og hvis vi ser de faktiske observasjonene, de blå, så ser vi at den røde linja den som passer best i en viss forstand. Vi skal snart komme tilbake til det. Og den linja ser sånn ut. 261 pluss 18,23x. Det den rette linja, den røde rette linja, som passer best til de observasjonene vi har. Så vil jeg definere en størrelse som vi kaller SSE, sum square error. Nå skal jeg gjøre en definisjon. SSE, sum square error. Nå skal jeg bare ta og definere den. Og så skal vi sammenligne med tidligere størrelser som vi også har definert, SSE. SSE definert for sum square error er lik sum i fra 1 til n, hvis vi har n observasjoner, av yi minus yi hatt. Hvor yi, det altså faktisk observasjon,
Og så y i hatt, det er da lik prediksjonene eller estimatet. La oss se en liten ting som vi så på sist gang. Hva var det vi sa? At alt som har med hatt å gjøre, er estimert. Og det er derfor vi har den hatten. For å indikere at det er estimatet. Vi estimerer en størrelse. Så når vi går tilbake og skriver hva det er for vår SSE, så er det altså estimatet for rett linje. Og det skal vi da skrive sånn som det her. A pluss B ganger XI. Men dere ser at jeg har gjort en liten skrivefeil. Yes, bra. Der skal det stå i andre. Bra. La oss se på følgende ting. Avstanden fra punktet til linja, det er avviket. Så avviket i dette sammenheng er lengden på en linje her. Og så vi har også avvik der, som er veldig stort avvik, ser vi. Og så har vi også et avvik der som er litt mindre. Men noen avvik ligger nedenfor, og noen avvik ligger ovenfor. Så noen avvik er positiv, og noen avvik er negativ. Og, for å liksom komme, og da kan det være sånn at hvis noen er positiv og noen er negativ, så kan det hende at det sånn blir omtrent null til slutt, selv om avvika er veldig stor. Og for å sikre at vi får positive avvik, så tar vi det i andre, fordi at minus 5 i andre, hva er det? Er det pluss eller minus 25? Pluss 25, ja. Fordi at det her, når det står parentes sånn som dette, så betyr det at ikke bare 5-eren skal kvadreres, men også minus 5. Så da får vi minus 5, minus 5, og minus til pluss. Nei, jeg har sett noe sånt før i. La oss gå tilbake til kapittel 1. Der lærte vi om noe som heter empirisk varians. Bortsett fra en normeringsfaktor som ikke er så interessant, så kan vi si at det er x i minus gjennomsnittet kvadrert. Så dette er på formen avvik i andre. Og så summerer vi summa. Legger vi sammen alle avvika i andre, og da får vi variasjon. Så vi hadde empirisk varians da vi hadde med observasjoner å gjøre, som er kapittel 1. Så ser vi på stokastiske variabler. Ja, men stokastiske variabler, det er ofte, da har vi x-a da skriver variasjon på den måten her, som er fortsatt sånn at vi har en observasjon, eller verdien til den stokastiske variabel, tilsvarende observasjon x-i der. Men så her snakker vi om gjennomsnitt. Når vi gjør faktiske observasjoner, så snakker vi om gjennomsnitt, for eksempel gjennomsnittshøyden deres. Og det er den vi skal trekke på. Hvor stort avvik er det, er observasjon nummer i fra snittet? La oss si at gjennomsnittshøyden her er 1,60. Og så er det en veldig høy person på kanskje 2 meter, så er han veldig mye avvik fra den 2-metringen fra gjennomsnittet.
Så det betyr at hvis det en person her som to meter av dere, så ser du at 2 meter minus 1,60, så da er det mye avvik. Jo, avvik fra hva? Jo, avvik fra det vi sammenligner med. Og vi sammenligner med forskjellige ting. Her sammenligner vi observasjoner med estimatet. Her sammenligner vi observasjoner med snittet. Og her sammenligner vi verdien til den stokastiske variabelen med forventningsverdien til den stokastiske variabelen, som da tilsvarer snittet, da, kan du si. Eller ikke tilsvarer, men analogt. Så selv om vi har egentlig tre forskjellige situasjoner, observasjoner, stokastiske variabler, og her har vi da regresjonsanalyse med observasjoner, riktig nok, men da estimat av en linje, så ser du at oppbyggingen av størrelsene er det samme. Vi ønsker å finne ut hvor mye avvik eller forskjell, altså avvik, det er mellom det som er naturlig å sammenligne med. Og her sammenligner vi hver observasjon med snittet, når vi har observasjoner. Her observerer vi altså hver enkelt mulig verdi til de stokastiske variabler med den tilhørende forventningsverdien. Mens her gjør vi noe annet igjen. Her sammenligner vi de forskjellige observasjonene med estimatet for en linje, for her står det en hatt. Og hatt er det samme som estimat. Så her sammenligner vi observasjoner med estimat. Her sammenligner vi observasjoner med snittet. Her sammenligner vi verdien til de stokastiske variablene med forventningsverdien. Men alle sammen er et avvik fra et eller annet, og så alle har i andre.